7654321. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag skal jeg faktisk ha en storytime, for det er veldig mange som spør om jeg kan ha storytimes hele tiden. Og det er også veldig mange som har spurt om hvordan det var å være med på Disney Channel. Fordi dere som ikke vet det, så har jeg vært med i to episoder av The Club, The Club Style, sammen med Jenny Sofie. Der har jeg vært veldig heldig å få lov til å være med i to episoder, hvor jeg blir stylet og styler hår, og styler vesker og jakker og masse sånn der. Så det er veldig gøy, og det er veldig mange som har lurt på hvordan det var i det hele tatt å filme det, hvordan det var at det kom på TV, og nå har det jo, nå har jeg både vært og filmet det, det er et halvt år siden, og så nå har det vært på TV, og ja, da kan jeg egentlig bare fortelle om det. Men først så vil jeg bare informere dere om en helt ny serie som kommer, og den heter Soy Luna, altså på norsk så betyr det Jeg er Luna, eller Jeg er Luna, fordi Soy betyr jeg er på spansk, om ikke jeg. Sov helt i spansktimene mine. Det handler om en jente som heter Luna Valente, hvis jeg uttaler det riktig. Det handler om at som helt andre vanlige mennesker så henger henne med venner, er hjemme eller bor hjemme. Det henger med venner på fritiden, sånne ting liksom. Og hun har en deltidsjobb på et gatekjøkken. Det hun også gjør på fritiden utenom å være med vennene sine er å stå på rulleskøyter, og det synes jeg er veldig kult, for jeg føler ikke at vi har... Det har ikke vært sånn før egentlig at det har vært en sånn stor hovedgreie at noen går på rulleskøyter, så det er... Men så skjer det noe veldig uventet på Luna. Hun må flytte med familien sin til et annet land, Argentina. Og det får hele livet hennes til å bli snudd på huet, eller bli helt endret. Og det som er der henne flytter, så er det veldig sånn luksus. Noe henne ikke er vant til, og henne føler seg ikke hjemme i det. Så henne må liksom prøve å tilpasse seg nye venner, nytt sted, ny fritid, liksom, ja. Og det som skjer egentlig er det at hun fortsetter å stå på rulleskøyter, og at henne får venner gjennom det å stå på rulleskøyter, og at henne blir kjent med mange folk, og rulleskøyter blir liksom det som holder henne oppe. Og henne blir også forelsket. Så hvis dere er interessert i å se den serien, så kommer serien ut på Disney Channel i oktober. Så jeg skal vise en liten trailer på denne serien, hvis dere ikke skjønte ut ordet av hva jeg sa. Så da bare... Skjøter er en del av meg. Jeg elsker skjøter. Fru Sharon vil ansette oss hjemme hos her i Buenos Aires. Hva? Men det er også en mulighet. Lunita kommer ikke til å være i livet mitt et eneste sekund til. Hva skal du se her i kveld da? Simon, skjøytebanen er utrolig. Det ser virkelig ut som den i drømmen min. Soy Luna. Mandag til fredag klokken 6:30 på Disney Channel. Til storytimen. Jeg kunne starte rett på da jeg dro ned til, eller når jeg fikk vite om at jeg skulle være med. Da fikk jeg en telefon fra Splay, altså nettverket mitt. Hvor de sa at det var kanskje mulig, og det var noe de liksom så etter, og da ville de ha meg da, til å være med, og jeg ble jo kjempegira, og det var sånn 2 måneder sikkert før jeg dro. Og så ble det jo til at jeg skulle dra. Nei, sier de det? Ok, så jeg dro på en fredag, så her var jo i, jeg husker ikke, mars-mai rundt der, jeg husker ikke eksakt hvem måned det var. Og så kom vi ned, farmor og jeg var veldig spente. Jeg var ikke noe veldig, for jeg hadde jo fått manus og alt sånt der jeg skulle lese inn. Så jeg var ikke så veldig nervøs, vi hadde sittet og øvd litt på det på flyet og hjemme og sånt der. Men så kom vi ned, og det første farmor jeg gjorde egentlig var å sjekke ut hotellrommet. Så dro vi og shoppa litt. Og så spiste vi, og det var veldig, veldig, veldig koselig. Og tusen hjertelig takk til farmor min. I know you're watching, you're the best, you're my... #1 follower. Inger Elisabeth! Jeg hadde det egentlig bare kjempekoselig. Jeg øvde jo selvfølgelig mye på manus, for jeg var jo en del nervøs, men jeg føler ikke at det er en negativ ting. Fordi å være nervøs er jo bare positivt, for da gleder jeg meg litt. Og så, neste dag, så dro vi sånn tidlig på morgenen, var sånn rundt 9. Og da møtte jeg Jenny Sofie. Hun var jo der dagen før og spilte inn da. Vi hadde aldri sett hverandre før lørdagen. Så etter vi hadde spist frokost og sånn, så dro vi. Vi fikk en bil som tok oss til et hus. Det er sånne hus som er sånn, du vet, England har sånne høye hus som går sånn, med mange etasjer ved siden av hverandre hele veien. Og der så hadde vi liksom rigget opp studio, og sted vi kunne spise, der jeg ble sminket og sånne ting. Sminka jeg fikk, jeg kan starte med det, det er veldig mange som har nevnt at jeg ikke hadde nesten på meg sminke, eller at det var veldig uvant å se meg sånn, at jeg ikke lignet på meg selv. Jeg synes det var en veldig fin sminke, fordi det var veldig naturlig, og jeg så mye yngre ut, og det skal jo liksom være litt sånn, ja, Disney, ikke sant? Det var jo veldig uvant, men jeg tar det på en veldig positiv måte, fordi det var, altså sminka var veldig flink og veldig søt, og ja. Det er veldig mange som har lurt på om jeg snakket engelsk der, og selvfølgelig så gjorde jeg jo det. Ikke på når du spilte inn på serien, der snakket jeg norsk, men når jeg pratet med de andre. Det var 2 svenske der som bor i England, mener jeg. Så jeg snakket jo svensk, eller
norsk eller svorsk, eller hva jeg skal si med dem. Mest norsk selvfølgelig, også litt engelsk og sånn, men resten av de som jobbet på set og sånn var norske. Nei, engelske. Norske, ja. Mm. Så vi filmet vel fra sånn 9-10-tida, ja, 9-10-tida til klokka 5:30. 5:30. Og det var bare to episoder vi spilte inn, så sier vi litt hvor lang tid det tar. Når det kom til å kunne replikkene, så måtte jeg liksom øve sånn veldig kjapt inn når jeg sto der, fordi jeg husker jo ikke alle de arka med replikker, ikke sant? Fikk beskjed om å gjøre det veldig personlig, så jeg gjorde det til mine egne ord. Akkurat sånn som når du liksom gjør en fremføring da, så kan du ikke ta plagiat, for det ikke lov. Det var veldig uvant å ha manus, men samtidig veldig deilig å vite hva jeg skal prate om. Så jeg gjorde det, og vi gjorde, altså, både Jenny, Sofia og jeg tok veldig mye feil. Vi bommet veldig mye på teksten noen ganger, og vi liksom stammet litt, og måtte gjøre det om igjen, og noen ganger så smilte vi ikke like mye, og da måtte vi gjøre det om igjen. Liksom alt skulle være perfekt. Jeg var veldig glad for at de sa ifra når det var noe som ikke var helt perfekt, fordi da hadde det jo vært veldig livløst og veldig kjedelig å se på. Folka på setet var utrolig hyggelig. Herregud. Vi måtte jo som sagt spille inn, altså når vi hadde fått det inne, så måtte vi fortsatt spille inn akkurat samme replikkene, bare med en annen vinkel. Altså zooming på ansiktet eller ut, så det tok jo ganske lang tid. Det var jo, hva skal jeg si, det var jo uvant å stå der når det er folk som har ansvaret for filminga og redigeringa, og du ikke har noe med det å gjøre, ikke sant? Det er veldig litt sånn sketchy. For jeg vant til å gjøre alt selv. Men det var også veldig deilig å tenke på at, ok, nå skal ikke jeg sitte og redigere alt det her. Så sagt, så fikk vi mat der, vi spiste der, og det var veldig, veldig koselig. Jeg ble mye bedre kjent med Jenny Sofie. Vi hadde jo aldri møttes før. Nå har jeg ikke møtt hun heller etter det. I will see you again, Jenny. Det var veldig, veldig, veldig gøy, og det var en opplevelse jeg aldri kommer til å glemme. Altså, Disney Channel er stort. Det er stort det jeg gjorde, og jeg skjønner det nesten ikke selv at det, hvor stort det har vært. Det har vært på TV, og folk har faktisk kjent meg igjen. For at jeg har vært på TV, altså, folk har sagt sånn, oi, det er du som var med på Disney, ikke sant? Disney, det var utrolig, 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 utrolig gøy. Følte jeg ble behandlet som en prinsesse der. Jeg fikk liksom hva jeg ville, om jeg ville ha noe, så kunne jeg få det. Om jeg trengte noe, skulle jeg få det. Liksom, alt var så deilig. Og det var veldig snille folk, som sagt. Nå har jeg sagt det veldig mange år. Klokka ble jeg sånn, ja, 5:30. Da dro vi tilbake, vi fikk en sånn privatsjåfør. Men også når jeg ble hentet på flyplassen, så hadde vi en privatsjåfør. Hvor en mann står med navnet vårt, ikke sant? Sånn, Amalie Olsen. Det var jo veldig kul. Dro vi tilbake til hotellet, og så bestemte farmor og jeg meg for å gå rett ut og spise. Og fortsette å shoppe. Så det gjorde vi. Jeg tror vi spiste noe kinamat den første dagen, og så den andre dagen så spiste vi noe sånn kinamat da. Noe. Indisk kanskje, jeg husker ikke. Men selve reisen var utrolig gøy, og i det hele tatt å kunne dra til London. Hvem vil ikke dra til London? Og være med på Disney. Det er liksom to fluer i en smekk, og liksom... Jeg vil bare takke Disney så mye for at jeg fikk være med, fordi det har vært en opplevelse for livet, og jeg vet at... Nei, jeg vet ikke, jeg bare er veldig, veldig, veldig glad for at jeg fikk være med. Det åpnet en veldig... Eller jeg håper det åpner veldig mange muligheter for meg videre. Turen har egentlig bare vært perfekt. Nå er det 1,5 år siden jeg var der, men jeg ble liksom ikke sliten heller, for det var så gøy hele tiden. Bare må bli nok litt mer sliten, fordi hun er en som blir litt sånn fort sliten. Sorry, not sorry, but you're old lady. Jeg kan linke både traileren til Soy Luna under, og de to episodene jeg har vært med på under her. Hvis dere ikke har fått det med dere, eller hvis dere lurer på hva det var og sånne ting. Jeg har egentlig ikke noe mer å si om reisen, og det jeg var med på. Det var bare kjempegøy å... En utrolig stor mulighet for meg. Som sagt, tusen takk, og tusen takk til Jenny Sofie. Det er egentlig det, den lille storytimen jeg har. Tusen hjertelig takk for at du så på. Herregud, vi har snart 45.000, om ikke vi har det nå, når jeg legger ut denne videoen. Tusen hjertelig takk for en av dere som ser på denne videoen. Deler det med venner og følger meg, og... Nei, tusen hjertelig takk. Håper dere likte videoen, og så snakkes vi i min neste video.